Hei, Håkan. Hva det du driver med i dag, da? Ja, nå gjør vi klar en ny sovi som skal ut til en kunde. Enda en ny sovi? Ja, det går unna som varmt vettebrød om dagen. Hvorfor det? Nei, nå har vi 400 kilometers rekkevidde, og vi leveringsdyktige på den. 400 kilometers rekkevidde? Ja. Det er helt rått, det. Det er helt rått. Ingen som slår oss på rekkevidde, og den prisklassen her sånn. Vi snakker 249 000 kroner. 249 000, dere? For denne kule lille bilen? Ja, det er helt elektrisk. Helelektrisk? Helelektrisk. Det er helt rått.